President, et inkluderende og mangfoldig kultur- og idrettsliv, hvor den enkeltes økonomiske situasjon og sosiale bakgrunn ikke skal være til hinder for deltakelse og frivillig innsats, er nok et mål for de aller fleste av oss. Og det viser på alle måter at frivilligheten er selve bærebjelken i små og store lokalsamfunn. I min egen hjemkommune, bykommunen Nordre Follo, har vi en ordning som alle barn og unge i alderen 16-18 år kan søke på for å få økonomisk støtte til å delta på fritidsaktiviteter. De to eneste kriteriene er at man bor i kommunen, og at familien har en årsinntekt som ikke overstiger 400 000 kroner. Ordningen gir barn og unge mulighet til å delta på en fast, jevnlig organisert aktivitet, og det er en god mulighet, president. Jeg er glad for at man i denne meldingen kan lese at regjeringen også ønsker å satse på frivilligheten og aktiviteter til barn og unge. Jeg stusser derfor litt når noe av det første dagens regjering gjorde var å skrote fritidskortet. De stoppet regjeringen Solbergs planlagte nasjonale utrulling av fritidskort som skulle gi alle barn og unge mulighet til å delta på fritidsaktiviteter. Det var et kutt på 400 millioner kroner til barn og unge, president. Denne skrotingen av fritidskortet har svekket barn og unges muligheter til å delta i fritidsaktiviteter, fordi fritidskortet var en ordning som supplerte andre brede tilskuddsordninger og ikke kompenserte for andre. President, regjeringen må sørge for å få på plass et alternativt fritidskort som kan sikre at målsettingen med fritidserklæringen kan oppfylles. Men i stedet for å videreføre regjeringen Solbergs fritidskort, øker de heller tilskuddet til en nasjonal tilskuddsordning for å inkludere barn og unge. Vår bekymring, president, er at de familiene som kanskje trenger denne ordningen aller mest, ikke vil komme til å søke på ordningen. Alle barn og unge skal kunne delta på idrett og fritidsaktiviteter, og det trengs treffsiktere ordninger, fysiske møteplasser og tilrettelegging for den enkelte. Det, president, vil bidra til å gi hvert enkelt barn et godt oppvekstmiljø.